I arbeidet mot narkotika så må det gå en ansvarslinje fra hjem til skole til politi, hvor politi det siste vi griper til, og ikke det første. Jeg tror alle som ansvarlige foreldre ønsker at deres barn blir skjermet for tilbud om narkotika, og det et selvsagt krav og forventning at skolen skal være et narkotikafritt område. Jeg synes dette et meget betimelig initiativ som tatt av forslagsstillerne, også med utgangspunkt i hva jeg selv har blitt gjort oppmerksom på i forbindelse med narkotikaproblemer for noen år tilbake knyttet til Majorstuen skole. Jeg tror også det kan være grunn til å minne om enkelte som vektlegger rettssikkerhet, hvilket et meget fortjenstfullt standpunkt, at forslagsstillerne har ikke hatt ambisjoner om å endre hverken straffeprosessloven eller politiinstruksen. Men der man rent konkret ser at man kan gjøre en forbedret innsats, det å styrke, i tillegg til å ansvarliggjøre skolene, at skolene setter rammer om hvem som på innsiden, hvem som hører til der, og hvem som på utsiden og ikke skal inn og bruke skolegårdene som markedsplass for omsetning av narkotika. I den forbindelse så kan dette å introdusere narkotikahunder være en stor hjelp, og da vil man også kunne oppnå en forebyggende effekt ved for eksempel varslede inngangskontroller, men selvfølgelig ikke en overraskende razzia hvis man da ikke har skjellig grunn til mistanke. Så også her det viktig å vise til at det etterforskningsprinsippet som skal gjelde, og at elevene, også for elevene så skal det gjelde det vi ellers kaller i samfunnet en uskyldspresumpsjon, nemlig at hvis vi ikke har noen spesielle holdepunkter for å tro at folk har gjort noe galt eller ulovlig, så skal de gå for å være lovlydige mennesker, og det skal også særlig grad gjelde våre unge. Det jeg også opptatt av at disse hundene i tillegg kan brukes uvarslet i skolens nærområde og rettet mot personer som man har grunnlag for å anta pusher stoff på elevene. Og da vil jeg henlede oppmerksomheten på noe annet som ikke har særlig god indre sammenheng med det som har vært fremhevet av talerne i dag, og det den de facto liberaliseringen som justisministerens forgjenger foretok ved at man ikke lenger påtaler brukere som blir tatt med såkalte brukerdoser. Og ikke nok med det, man påtaler heller ikke hvis det kvanta utover eget bruk som da brukes til videresalg for å finansiere eget forbruk. Og jeg må da altså legge til grunn at det en liberalisering i den andre enden av systemet som jeg ikke har sett at den nåværende statsråden har tatt til orde for å endre, dessverre.